jeg har fått lov til å snike meg litt innimellom i programmet her, falt det litt naturlig nå. Jeg er også veldig opptatt av Åsmund Sveen, og har tonesatt noen av dikta hans. Det blir litt i folkemusikktradisjon, sånn at jeg framfører noe vokalt. Åsmund Sveen, han, som du ser, så er det jo mye skog rundt oss, og han vokste opp i en skogbygd. Han var født i Sørskogbygda, som ligger litt unna her. Født i 1910, og midt i Taigan, som går fra Løten til Russland, masse skog, ikke sant? Så det kan hende han skrev dette diktet når han var på en skogstur. Kan noen gi meg en ass? Skog som susar i solfallets vind, du synger over mitt lege, du spiller meg sakte i stemmen min, og tagne så alt kan teie. Du din som løgn er den og smører deg glade strender, du far.